Nå må du roe deg ned. Nå må du høre på meg. Du, ro deg ned. Hei. Du, må du slippe av. Kom igjen. Slipp. Må du roe deg ned. Og uten i hvert fall nok motstand i forhold til det vi måte studenter vil nok kanskje oppleve at testøvelsene er hakket mer moderate, men det er helt greit. For det at en person jobber, det vi trener i, er jo nettopp det at de skal kunne utnytte den kraften som oppstår.